Politiet jakter på navngjeven mann etter knivdrap i Oslo. Og KrF-byrådene i Oslo oppfordrer til regjeringssamarbeid med Høyre og Venstre på en navngjeven mann etter et drap på Nordstrand i Oslo i dag tidlig. Mannen skal ifølge politiet ha tatt livet av sin 58 år gamle husvert, og politiet beskriver mannen som farlig. Det var ved 6-tida i dag tidlig at en 58 år gammel mann ble funnet drept i sin egen bolig på Nordstrand i Oslo. Politiet ble varslet av naboer og fant mannen knivdrept i husets sokkeleilighet. Politiet tror 58-åringens leieboer står bak drapet, og bevepna styrker har hele dag jakta på mannen uten resultat. Og nå ber Oslo-politiet om publikums hjelp. Den ettersøkte er 35 år gamle Trond Hansen fra Oslo. Hansen er 183 centimeter høy, har blå øyne og mørkt blondt hår. Vi etterlyser nå en person, en leieboer i huset, for forsettlig drap. Og ber publikum, om de har opplysninger, da melder fra til politiet og ikke på noen måte forsøke noe pågripelse selv. Vil du betegne som farlig? Ja, så ut fra den handlingen som er begått, så kan vi trygt bruke det. Motivet for drapet er ikke kjent. Den sikta skal ha kommet til åstedet i drosje sammen med en ukjent mann som politiet også ønsker å komme i kontakt med. Etter det TV 2 kjenner til, skal politiet aksjonert mot flere adresser i Oslo-distriktet i dag uten å finne den sikta. 35-åringen er nå etterlyst over hele Europa.